Ja, du vet, vi står på her og holder på med mange ting her på Visjon Norge. Vi holder på med de fire søylene våre. Det at mennesker skal bli frelst. Hver eneste dag så ber vi med folk til frelse, stort sett. Nummer to, vi opptatt av de fattige. I denne uka så har vi sendt to trailere av gårde. For to dager siden så sendte vi en stor trailer ned til Bulgaria, til vår medarbeider Jimmy der. Amen, som jobber da med også de syriske flyktningene der nede. Ikke bare gir dem mat, klær, men også evangeliserer dem. Og gir dem Guds ord. Vet du, det er så viktig at vi tenker på det, den flyktningestrømmen som kommer innover Europa, at de får høre da evangeliet. Og i dag så sendte vi en ny trailer da til da Estland, stappafull. Neste uke så går det en trailer da til Moldova. Sånn holder vi på hele tiden her på Visjon Norge. Nummer tre så vi opptatt av at de syke skal bli friske. Og det derfor vi ber for syke her hele tiden. Og nummer fire, det Israel. Og neste løvhyttefest så må du glede deg. For at da skal vi ha med oss 1000 mennesker til Israel. Halleluja. Så skal du være den ene 1000 som blir med oss til løvhyttefesten, ja vel. Så ring inn og bestill plass nå. For vi har bestemt at Norge skal ha den største gruppa til løvhyttefesten neste løvhyttefest. Halleluja. Det andre som vi også har her, det jo bibelskole. Amen. Og det Visjon, Bibel og Medieskole. Og i år så har vi 35 elever. Arne Pedersen, vet du, han rektor her. Informer litt om det, Arne. Halleluja. Gi han en herlig klapp. Amen. Takk og lov. Amen. Arne og Pedersen og Randi, de trofaste medarbeidere her. Amen. Ja, vi har et flott kull denne høsten. Ja. Jan, du merker det når du har skapende tro på tirsdagene. Amen. Det trøkk, og yes. Det en forventning når vi kommer på tirsdag. Ja. Og du skal undervise. Og sånne helger som dette her da, møtehelger, kampanjer som dette her, det jo en inspirasjon og et høydepunkt av mange for studentene. Er det ikke det, dere? Amen. Amen. Kan dere vinke, alle? Ja, yes, en mange, god del av dem her studenter. I kveld. Og ja, vi har likevel enda noen plasser denne høsten om du har mulighet til å være med de siste to månedene før jul. Men tirsdag 5. januar, vet du, da starter vårkurset. Og du må planlegge din fremtid. Det veldig bra å planlegge. Og så går du inn på vår webadresse, vet du, på vbms.no. Så skal du få lov å hente ut mye informasjon om Bibelskolen, som også en mediaskole. Du kan velge media, men du må ha med deg Bibel om du skal ha media. Mm. Det sånn det er. Men tirsdag 5. januar så har du mulighet til å starte på vårkurset sammen med den andre herlige gjengen. De fleste vil nok bli med over på vårkurset, jeg tror det faktisk. Men vi har likevel plasser. Så yes. Gud vil signe deg. Be over det. La Herren få lov å tale inn i ditt hjerte om det. Så vil det bli en herlig vår for deg, vet du. Og her står det jo en skole for deg som vil noe uansett. Alder. Ja. Halleluja. Fra 18 til 120 står det her. Ja. Jeg har jo en far som 97 da. Sikkert bare hei. Men uansett, det så herlig, vet du, at vi har hele spektret, alle generasjonene, ungdom, manndom og alderdom i hvert fall, på Bibelskolen. Mm. Og de flyter sammen, de trives sammen. Og vi har fra forskjellige land også, vi har innslag fra Polen og Etiopia, vi har Pakistan, og så har vi selvfølgelig brorparten fra Norge da. Mm. Så Gud velsigne deg til å gå på denne skolen for å bli utrustet til det kall Gud har for deg. Amen. Amen. Den troendes tjeneste. Ja. Gi meg mikrofonen. Ja, halleluja. En av dem som går på Bibelskolen her, det Kristin Elin. Kan ikke du komme hit? Amen. Yes. Halleluja.
Tack och lov. Hur är det härlig inte? Ge henne en härlig klapp här. Ja. Hej. Hvor ung är du? 21. 21 år, ja. Ja. Og så 10 blev du frälst då? 10 blev du frälst? 12 juli i sommar. 12 juli i sommar. Aha. Amen. Du. Ja, og så skjedde det, Kristin Elin? Jo, det var det at jeg har hatt veldig vondt i ryggen og nakken veldig lenge. Ja. Og så var jeg da på et av møtene til David Auke og Unn Auke. Ja. Og jeg ble da bedt for, eller gikk opp til forbund da. Ja. Ja, og så ble du helbredet da? Ja. Ja. Og så tok du mot Jesus. Ja, det gjorde jeg på kvelden sammen med mamma. Amen, altså. Halleluja, takk og lov. Ja, men du har jo vært, du har jo gått på møtene her i flere år, egentlig, du, i ungdomsmøtene her i Visjonskirka. Det har jeg. Ja. Men hva er grunnen til at du ikke har tatt mot Jesus før, da? Jeg har jo hatt mange venner som da lever ute i verden, som ikke kristne. Ja. Så jeg har... Så du har hatt mange venner ute i verden, ja, som ja. Ikke kristne. Ja. Ja. Så da har ikke du liksom kanskje tørt da, å ta imot Jesus, eller? Nei. Du har vært sånn en hemmelig kristen da, kanskje? Ja. Ja. men da tørte du da å ta imot Jesus... I år. Ja. Halleluja. Amen. Ja, og så går du på bibelskolen også. Ja. Ja. Og så er det, ja? Det er herlig. Ja. Dere har et ordentlig miljø der, eller? Veldig ordentlig. Ja. Og det er liksom, du er jo sammen med unge, og også folk som er litt oppe i året også. Du synes ikke det er kjedelig? Nei. Nei. Det er spennende. Det er spennende. Amen. Skjønner du? Ja. Takk og lov. Det er dette her som, dette her som vi tror på, vet du, at generasjonene trenger hverandre, ikke sant? Ja. Ja. Halleluja. Du trenger sånne unge folk som meg, ikke sant? Veldig mye. Ja. For vi spør ikke hvor gamle er folk her på Visjon Norge. Vi sier ikke det vi. Vi spør ikke hvor gammel du er, vi spør hvor ung du er. Og er du bare 80 år, sier vi da. Det er jo veldig ung. For vi skal jo leve for evig, vet du. I sin Elin. Ja. Amen. Halleluja. Amen. Takk og lov. Amen. Amen. Gud velsigne deg. Halleluja. Amen. Yes. Takk og lov. Så her har vi folk fra alle kategorier, bakgrunner, vet du. Folk som har vanskeligheter i livet, som kommer og opplever... opprettelse i livet sitt, helbredelse, innre, yttre helbredelse. Amen, som kommer i funksjon. Og vi har, jeg tror vi har 10 stykker som vi har trenet opp her på Visjon Norge, som i dag jobber i NRK, som jobber i TV 2, og vi har faktisk også 2 som jobber i Fox News i USA, som vi har trenet opp her. Så her er det muligheter, vet du. Her er vi i da forvandlingens tjeneste. Priset være Herrens navn. I morgen så har vi da møte her 10:00. Men vi har også noe annet i morgen, og det er Vaffelkirka, vet du. Vi er ute med Vaffelkirka. Halleluja. Takk og lov. Amen, det var jo rart, sier du. Jo, hvis du ser utenfor her, så står det vogn. Som det står Vaffelkirka på, der er vaffel, og så er det da en kirke. Og den kjører vi ut på Drammenstorv, og så deler vi ut vafler, vet du, nydelige vafler, som er lagd på Høybakk bakeri i Mjøndalen, selvfølgelig. Og så står vi på der. Per Haugan, kan ikke du komme frem her? Vet du, Per, han har tatt ansvar for Vaffelkirka. Amen. Og vi har team der, men vi har behov for flere, egentlig, som vi står på her. Halleluja. Amen. Yes. Halleluja. Per,
Da har du hentet, røra. Ja. Vaffelrøra. Du kan si at det var egentlig Jan vet, som fikk dette med vaffelkirken I sitt hjerte. Ja. Amen. Og så sitter jeg der på et møte, og så sier Jan det at jeg kjenner så for den vaffelkirka, og jeg kjente for det samme. Ja. Så sier du, jeg putter 5 lapper I kirka. 5000 kroner ja. I den, ja. Og jeg følte deg. Ja, amen. Yes. Men du vet det at vogna kommer ikke opp og triller selv om vi putter noen penger I kassa, men Nei. Vi skaffer oss vogna. Ja, amen. Og så har vi da dekorert den. Ja. Og skal jeg fortelle en liten detalj der Herren med, vet du. Jan, han hadde kontakt med Høybakk I Mjøndalen, og vi fikk greie på det at de laver vaffelrøret som vi da kan få kjøpt der. Og så etter møtet I formiddag så dro Vivian og jeg opp da til dette bakeriet, og så sier vi da at vi ikke klar over om Jan Hanvold hadde bestilt, men han har vært innom her. Nei, han har ikke bestilt noe, men ja, du må gå ut og sjekke. Ja, så går han ut og sjekker, og så kommer han og sier, det var rart, ja, for det noen som har avbestilt 2 10-liter med vaffelrøret til I morgen. Amen. Du vet, sånn det da Herren med. Ja. Da sørger han for at noen avbestiller, så slapp vi å stå og røre all den røra. Vi rører nok som vi gjør om vi ikke skal drive med vaffelrøra, altså. Og det som Halleluja. Herlig, vet du, ja. Vi har gratis vafler, akkurat som frelsen. Den koster ingenting, den gratis. Amen. Amen. Yes. Og du vet at alle vettuge folk, da de får kjenne den deilige vaffeldufta, og vi som fulle av Herrens herlighet står der, vet du, så blir dobbelt salvelse. Yes. Amen. Amen. Og da, sånn som nå sitter altså Martha her rett foran meg, og jeg så det at Martha, hun la hånda rundt. Martha, hun er i farta. Amen. Martha, jeg så du la armen rundt en dame utenfor vaffelkjerka. Og så så jeg, nå ber Martha for en dame. Ja, det gjorde jeg. Jeg så henne, og så gikk jeg bort til henne. Og så, spurte jeg om hun skulle ha vafler, for hun hadde ikke vært å hente seg. Så ordnet jeg det for henne, så pratet vi litt og spurte litt om hun bodde I Drammen og sånne ting. Da. Så kom vi frem for at hun hadde litt problemer med depresjon og angst og sånn. Så spurte jeg om jeg skulle be for henne. Mm. Og det gjorde jeg, og hun hadde vært kristen fra før og var frafallende ganske lenge. Ja. Og var mye alene. Så ja. Da ba jeg for henne og... Så det var ganske stert da, for at hun bare tok imot det Herren hadde for henne akkurat der. Og hun ville komme på møte, og hun har vært der. Ja. Amen. Så hun åpen for det. Amen. Mm. Yes. Hun var på møte her nå på søndag. Ja. Amen. Amen. Takk og lov. Amen. Så da har vi hadde 6 stykker da som kom her på møte på søndag som et resultat av Vaffelkirka. Så vi ute hver eneste lørdag nå fra 10 til 4. Til 4. Så nå har vi fått tillatelse til å stå ut året først, ja. Så skulle vi bare få stå 4 ganger, og så har vi favør da, vet du. Amen. Men vi trenger å få ut denne vaffelkirka flere dager I uka, så dette bare lørdag, men vi trenger Amen. Å få den ut fredagen også. Yes. Kanskje vi drar den opp til Kongsberg og står der en dag, ikke sant? Amen. Vaffelkirka, halleluja. Halleluja. Amen. Amen. Priset være Herrens navn. Takk og lov. Ja, det herlig, vet du, at folk med og... Gjør en innsats, for det det vi opptatt av her på Visjon Norge. Vi opptatt av den troendes tjeneste. Det det dreier seg om. Det ikke predikanter først og fremst som skal preke evangeliet, vet du. Men det enhver eneste troende som vi må engasjere. Så det herlig så at vi har fått et team da ut med Vaffelkirken. Men det var noen som måtte ta et ansvar. Amen, og jeg utfordret folk til å ta et ansvar her. Og så sa Per og Vivian, vet du, de jo herlige folk, så de sa ja til det. Og da kom også en team rundt dem. Og det jo fantastisk, ikke sant? For det en måte å komme I kontakt med folk på.
en kopp kaffe og en vaffel. Det ingen som sier nei til det. Vi ute også med skriptet på fredagen med bibelskolen og evangeliserer. Men det liksom denne kontakten, at man bygger en relasjon man gir, og så åpner folk seg. Amen. Men nå skal vi ta opp et offer her, vet du. Halleluja. Kan du si halleluja? Halleluja. Amen. Du skal få en anledning til å gi. Amen. Og skal du få noe, så må du gi. Det bare sånn det Og i 1. Samuels bok, det første kapitlet, der har du en spesiell historie. Og det en mann som heter Elkana. Og stakkars mann, han hadde 2 koner. Jeg mener. Så jeg klarer meg med 1. Men stakkars Elkana, han hadde 2 koner. Og det ene heter Penina. Og hun var litt okkult. Hun var litt hekseri, for hun drev og mobba den andre medhustrua. Og henne heter Hanna, ikke sant? Du har hørt det. Og jeg har aldri hørt noen i Norge som heter Penina. Har du? Nei. Men har du hørt om noen som heter Hanna? Ja. Mange som kaller opp døtrene sine for Hanna. Men Penina? Nei. Fordi at hun var jo da ei heks, for å si det. Hun var heksete. Og hun drev og mobba da liksom med hustruen sin. Fordi hun ikke da kunne få barn. Og så hadde hun da et behov, og det var å få barn. Og da står det i 1. Samuel, det første kapittel, vers 8, så står det: Da sa Elkana, hennes mann, til henne: Hanna, hvorfor gråter du, og hvorfor spiser du ikke, og hvorfor er du sorgfull? Er ikke jeg mer for deg enn 10 sønner? En gang hadde de spist og drukket i Silo. Eli, presten, satt på sin stol ved dørposten til Herrens tempel. Da sto Hanna opp, og i sin hjertesorg ba hun til Herren og gråt sårt. Og hun gjorde et løfte og sa: Herre, herskarenes Gud, dersom du vil se til din tjenestekvinne i hennes nød, og komme meg i hu, og ikke glemme din tjenestekvinne, men la din tjenestekvinne få en sønn, så vil jeg gi ham til Herren for hele hans levetid, og det skal ikke komme rakekniv på hodet hans. Amen. Hun ga da et løftesoffer til Herren, før hun hadde fått det. Ok, og og det står det at i vers 21, så står det: Da så mannen Elkana dro opp igjen med hele sitt husfolk for å offre det årlige offer og sitt løfteoffer til Herren. Amen. Så det er sak om at du og jeg, amen, vi har ikke fått egentlig det vårt hjerte begjærer. Står det: Gled deg Herren, så skal han gi deg det ditt hjerte begjærer. Halleluja. Men ofte så er det sånn at, ok, vi er nødt til å bevege oss i tro. Skjønner du? Vi må bevege oss i tro. Og når vi gir Gud et løfte, ja vel, så skjer da miraklet. Amen. Og fordi at Hanna gjorde det, at hun ga dette løftet. At hør her, hvis du gir meg en sønn, så skal jeg gi han til deg. Så hun ga det løftet. Ok, så hva fikk hun? Jo, hun fikk profeten Samuel. Og ikke bare det at hun fikk Samuel, hun som var barnløs, men hun fikk da 3 sønner til og 2 døtre. Amen. Hun fikk 6 barn. Halleluja. Og alle ble da en velsignelse. Og så har vi da salme 50. Salme 50 sier i vers 14: Gi Gud takk som offer, og gi den høyeste det du har lovt. Hør her. Amen. Det er et viktig vers. Noen ganger så trekker vi et mannakorn, og mannakorn, det er sånne positive vers, vet du. Så når vi trekker mannakorn, så trekker vi da
Salme 50, da 15, det alltid I et mannakorn. Aldri I vers 14, det finner du ikke I mannakornet. Men der står det, og kall på meg på nødens dag, så vil jeg utfri deg, og du skal prise meg. Skjønner du? Halleluja, når vi gir et løftesoffer til Herren, amen, når vi kommer fram og gir han et løftesoffer, ja vel, så vil han gjøre oss I stand til å offre det til Herren. Ok, hvis du gir et løftesoffer av Herre, ok, hvis du gir meg 10.000 kroner, så skal jeg gi det til deg. Ja vel, så det garantert at Herren overnaturlig vil gi deg 10.000 kroner for at du da kan offre det til han. Og når du offrer det som Herren har gitt deg, ja vel, så vil han multiplisere det offret ditt. Halleluja. Amen. Amen. Skjønner du? Og da det en situasjon det at, ok, det du sår, det sår du ikke bare for akkurat nå, men du sår det også for fremtiden. Fordi at det du sår I dag, det vil da multiplisere seg. I går så snakket jeg om det at hvis du vil ha en profetslønn, så må du så inn I det profetiske. Ok, og vi så enken I Sarepta, som var fattig. Hun sådde inn I Elias tjeneste, og hun fikk en profetslønn, altså en overnaturlig forsørgelse. Og så hadde vi den velstående kvinnen I Sunem. Hun hadde ikke behov for noen ting. Hun var rik, hun var velstående, men hun dro på salvelsen fra profeten. Halleluja. Og så høsta hun også overnaturlig en sønn. Hun fikk en sønn. Men ikke bare det at hun fikk en sønn, men hun opplevde det at hun høsta utifra det hun hadde sådd I lang, lang tid fremover. Halleluja. Fordi at det profetiske kom til henne. Profeten sa, du må dra bort ifra ditt folk og land, fordi at Gud har kalt hungersnød innover landet. Så hun forlot alt det hun hadde, tok med sønnen sin og dro til et land langt borte. Kom tilbake igjen. Amen. Og når hun kom tilbake, så var hun på rett sted til rett tid. Og da sto Gehazi og fortalte alle mirakler som Elias hadde gjort, og at han hadde vekt opp denne gutten ifra de døde. Og plutselig så sto da den sunamittiske kvinnen der innenfor kongen, og så sa Gehazi, her kvinnen, og her hennes sønn. Amen. Og da sa kongen, hva vil du? Jo, hun ville ha tilbake gården sin, eiendommen sin, og hun fikk tilbake det, og alt det eiendommen hadde båret da I 7 år. Og alt gikk tilbake til det offre som hun hadde gitt da til profeten da, mange, mange år I forveien da hun hadde bygd et lite takkammer, satt inn en stol og så videre. Og sånn det at Herrens velsignelse, det kommer over deg, for kanskje noe du sådde for 10 år siden, eller du gjorde et løfte til Herren, amen, for 20 år siden, så kommer det tilbake til deg som en multiplisert da velsignelse. Og det det at djevelen, han livende redd for det, at du skal gi et løftesoffer til Herren. Altså at du gjør en deal med Herren. At du handler med Herren. Fordi du kan handle med Herren. Amen. Du kan handle med Herren. Du vet, Herren han en god forretningsmann. Hvis du ikke skjønner det, så har du ikke skjønt noen ting. Amen. Amen. Han driver og handler. Yes. Takk og lov. Han gjorde den største handelen I hele universet, da han tok og offret sin egen sønn, for at hele menneskeheten skulle bli frelst. Amen. Gud måtte investere, amen, sin sønn for å redde verden. Tenk på det. Takk og lov. Sin egen sønn betalte han. Amen. Jesus betalte med sitt eget blod for at du og jeg skulle bli frelst. Takk og lov. Amen. Så hele opplegget, det jo det at Gud ønsker å velsigne deg, så du kan være til velsignelse. Priset være Herrens navn. Amen. Så jeg vet ikke hva du har behov for. Kanskje du har behov for en mann.
Ja vel. Okej, då må du så in för en man, specifik man. Halleluja. Tack och lov. Du kan säga, Gud, hvis du ger mig drömmemannen min, så ska jag göra det och det för dig. Amen. Garanterat han kommer. Halleluja. Amen. Hvis du säger, amen, Gud, hvis du ger mig drömmekona, så ska jag göra det och det för dig. Halleluja. Garanterat han är intresserad i dig att du får drömmekona. Priset være Herren, eller vad än det då måtte være. Amen, skjønner du? Så du har nødt til å gi da for å få. Priset være Herrens navn. Amen. Så alltid dette her at ok, du har et behov, ok, og du gir Gud et offer. Jeg husker det før vi hadde vårt eget bygg. Men Gud har velsignet oss med dette bygget her. Men hva gjorde vi? Vi hadde ikke noe bygg. Vi sleit og strevde og holdt i tredje etasje i et bygg nede i Drammen her. Og vi måtte ta heisen opp liksom, i tre etasjer. Og vi håpet å ta tonn på tonn av nødhjelp opp og ned. Opp og ned. Og hadde kommelig. Og endelig så våkna vi opp og sa, nå må vi ha vårt eget bygg. Ok, hva gjorde vi da? Jo, vi ba selvfølgelig. Vi sa, kjære Gud, gi oss et eget bygg, et sted å være. Men samtidig så gjorde vi en ting. Vi offret, vi ga $10,000. Det høres ikke så mye ut, men det var mye for oss den gangen, før vi begynte på TV. Og så sådde vi inn da, og bygde et menighetslokale nede i Tbilisi, Georgia. $10,000. Og så offret vi da også 150,000 kroner, hvor vi da var med og ga en menighet i Sillama i Estland, sitt kirkebygg, som de trang. Takk og lov og pris. Det var såkornet. Og så sa vi, Gud i himmelen, takk at du har gjort oss i stand, at vi kan være med og velsigne. Amen, skjønner du? Så hvis Hanna ikke hadde gitt det løftet, at ok, gir du meg en sønn, så skal jeg gi han til deg, så hadde hun ikke fått noen barn. Hun hadde fortsatt vært barnløs. Men hun måtte gi, selv om hun ikke hadde noe å gi. Skjønner du? Så selv om du ikke har noe å gi, så må du ha i det du ikke har å gi. Halleluja. Fordi at hvis du sier, nei, jeg har ingenting. Nei vel, da har du ingenting. Men hvis du ser hva du har i Kristus Jesus, ja vel, så har du alt det du trenger, det liv og Guds frykt. Men du er nødt til å sette din tro i bevegelse, så skjer da miraklet. Vi har gått ut nå, vet du, takket være våre partnere i den store visjonen vår familien, som gjør det mulig for at vi er på lufta 24 timer i døgnet. Ja vel, så oppfordrer vi våre partnere nå til å gi av 2000 i 3000 kroner denne måneden. Det er det ekstra som vi trenger for å få jula til å gå rundt. Og da er det hele tiden at ok, vi må så for å høste. Og det er derfor vi er opptatt av det hele veien. Sår inn i vekkelse her, sår inn i vekkelse der, velsigner Israel og det jødiske folk. Amen. Hvorfor det? Jo, fordi vi tar skriften på alvor og sier at den som velsigner Israel, han skal også Gud velsigne. Amen. Så la oss be. Tenk etter det du drømmer om. Tenk etter det som du har behov for. Kanskje du er en gjeldsslave. Jeg mener, jeg vet hvordan det er. Jeg gikk konkurs i 1989. Jeg hadde en gjeld på 1,7 millioner som jeg hadde gjeld. Og jeg vet hvor tøft det er. Men i Jesu navn, jeg ga Gud et løfte. Jeg begynte å så. Og jeg bare så hvordan da Gud sletta da gjeld, faktisk. Og så skattegjeld, det er jo et mirakel. Det er de som ikke vil ettergi deg noen ting. Det er jo skattemyndighetene. Men jeg opplevde at skattemyndighetene sletta en gjeldskap på meg på 120 000, som da ble slettet.
Så Gud, han også en gjeldsutslettende Gud. Og jeg bare føler det sånn. Jeg mener at det noen som sitter her veldig gjeld. Du kommer ikke ut av den gjeldssituasjonen din. Men Herren sier det, at om du gir han et løftesoffer og sier at ok, Gud, hvis du vil slette gjelda mi, så skal jeg gjøre de og de tingene for deg. Ok? Det en deal. Deal eller ikke deal? Amen. En deal eller ikke deal? Amen. Yes, det en deal. Ok, men da må du gjøre som Salme 50 sier, at du må ikke være en dåre, for det at hvis du gir Gud et løfte, så må du holde det løftet. For han har ikke behov i dårer. Skjønner du? Amen. Så det viktig. Amen. Så gi Gud takk som offer, og gi den høyeste det du har lovt. Og kall på meg på nødens dag, og jeg skal utfri deg, og du skal prise meg. Og da er det vel på tide å få på seg gifteringen, tenker jeg. Amen. Så det vel på tide, da. Liksom, å få på seg gifteringen. Halleluja. Sier den hellige ånd. Takk og lov. Amen. Så jeg vet ikke hvem som skulle ha den. Men det noen her som drøyer og drøyer og drøyer. Enda Gud har sagt at de skal gifte dere, og se også bli gift. Amen. Så dere kan komme til meg, skal jeg ta på meg dere prestekappa, og så se og få via dere i Jesu navn. Amen. Takk og lov. Amen. Og så skal dere bare se velsignelsen begynner å flyte da, i deres liv. Amen. Takk og lov og pris. Amen. For Gud hater samboerskap. Han har ikke behag i samboerskap. Hører du det? Gud har ikke behag i samboerskap. Skjønner du? Amen. Se å få ringen på fingeren. Amen. Kom inn i den hellige ekteskapsstand. Takk og lov. Amen. Da slipper vi til da biskop, da Duane Swilly og Deborah Swilly. Amen. Tolket av David Auke her. Please. Velkom, gi dem en herlig klapp her. Halleluja. Takk, Jesus. Amen. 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 Well, I feel like I'm at home now. Nå føler jeg meg hjemme her. Last night we had to check each other out. I går kveld så måtte vi kjenne hverandre litt på tenna. You needed to see if I could preach. Og du måtte sjekke ut, kan du preke han der, fyren der? Og kan du undervise, og... And I had to check y'all out. Og jeg måtte jo sjekke ut dere også, vet du. To see if y'all were going to listen. For om dere var villige til å høre etter. So we've already covered all of that. Men det har vi dekt ferdig nå. And so tonight we're family. Så i kveld så det familietid. Amen. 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 And so if you haven't been here yet. Så hvis du ikke har vært med her før da. If you get the word from God tonight. Hvis du får ta imot Guds ord i kveld. You raise your hand. Så kan du rekke opp hånda di. And you say, og så sier du, det mitt, sier du. Det mitt. Det mitt. Perfect. Perfekt. In the morning. I morgen formiddag. You are going to be touched. Så kommer du til å bli så berørt. By this woman that I have known. For 45 years, den, married for 40 years. Og denne kvinnen som jeg har kjent i 45 år, men vært gift i 40 år. She... What did you just Hva say? Hva sa du nå? I said I was seven. You were seven. Jeg var sju. Okay, and now I'm going to prison. That's good. Nå skal jeg i fengsel. She has the greatest... gift I've ever seen of activating people in prophecy. Hun har den største gaven som jeg har sett av få folk aktivert inn i det profetiske. The prophetic is not only going to just move through us. Det profetiske skal ikke bare bevege seg gjennom oss. The prophetic is going to move through you at a level you've never known. Det profetiske skal bevege seg gjennom deg på et nivå som du aldri har kjent det før. You need to hear from God. Du trenger å høre fra Gud. You need to be able to speak from God. Og du trenger å være i stand til å tale fra Gud. You need to be able to say things on behalf of God. Og være i stand til å si ting på vegne av Gud.
Do you have anything you want to say about the morning? Har du noe du har lyst til å si angående I morgen formiddag? All right. Microphone right here. Whoops. Okay. Yeah, I'm excited. Jeg så begeistret. I just want to say first that I love you very dearly. Først vil jeg bare si at jeg elsker dere inderlig. Thank you so much for having us in. Takk så mye for at dere har tatt imot oss. We have just fallen in love with you all. Og vi har bare blitt forelsket dere alle sammen. And tomorrow's going to be an awesome day. Og I morgen skal bli en herlig dag. I'm going to speak to you about your voice. Jeg skal tale til deg om din røst. The voice that God gave you and his breath that blows through you. Røsten som han har gitt deg og hans ånde som blåser gjennom deg. Amen. So it'll be a great day. Så det blir en herlig dag. Amen. Bless you. Så vær velsignet. Whenever I travel around the world, two things let me know how serious people are. Når jeg reiser rundt I verden, så det to ting som forteller meg hvor seriøse folk The dimension in which their hunger is. Dimensjonen som avgjør hvilket nivå deres hunger ligger på. You start to teach. Du begynner å undervise. And minister. Og betjene. And they're on the edge of their seat. Og de sitter bare helt på kanten av stolen. They're writing notes. Og skriver notater. I always can tell by people's hunger. Og da kan jeg alltid fortelle om folks hunger for ordet. For the word of God says, fordi at Guds ord sier, those who hunger, den som hungrer, and thirst, og tørster, shall, skal, no question, det ikke noe spørsmål, be filled. Skal bli fylt. Not that you'd get a snack. Ikke at du får en liten snack. Not that you would get a little from God. At du får litt fra Gud. He said that he would fill you. Han sa han skal fylle deg. Till your cup runs over. Til ditt beger flyter over. So your hunger determines your capacity. Så din hunger avgjør din kapasitet til å ta imot. Amen. Amen. Thank you. The second thing that always lets me know if people are serious. Det andre som lar meg avgjøre om folk seriøse eller ikke. In helping empower families. Og det hjelper I å utruste familier. Apostle Maldonado. He calls me and my wife. Han kaller meg og kona mi. The apostles of family to the world. Apostlene av familien til verden, sier han. Amen. I'm telling you what he says. Jeg skal si det, bare si hva han sier. A man that touches over millions of people every week. En mann som berører millioner av mennesker hver uke. He says the gift that we have with family. Han sier den gaven vi har når det gjelder familie. Is unlike anything we've ever seen. Det ikke likt noe av det vi har sett. I'm here to change your family. Og jeg her for å forvandle din familie. To empower your family. Og gi din familie mulighet. To restore your family. Amen. Til å bli gjenopprettet. Now I've got great news about our books. Jeg har store nyheter når det gjelder bøkene våre. I talked to this great man of God this afternoon. Snakket med denne store gudsmannen her I ettermiddag. And he said God said to him. Og han sa at Gud har sagt til ham. To put these books into Polish. At han skal oversette disse bøkene til polsk. God also spoke to an apostle in France. Gud også talte til en apostel I Frankrike. This year to put them in French. I år at de skal oversettes til fransk. He spoke to an apostle in Italy. Han talte til en apostel I Italia. This year to put them in I Italian. I år at de skulle oversettes til italiensk. They're already all in Spanish. Og de allerede på spansk bøkene. But I will know the hunger you have. Og jeg vil vite hungeren som du har. If you want, if you go back, I only brought 20 of them. Jeg har bare 20 av dem da. I also, you can also get e-books, but du kan også få dem på internet. I can't tell you that I will leave, and I can only say this much. Men jeg kan ikke si at jeg, når jeg reiser, og jeg kan bare si så mye. This will give you a strategy every week for one year. Men boka vil gi deg en strategi hver dag I et år. If you do what's in this book. Hvis du gjør det som står I boka. And you have the Holy Spirit. Og du har den hellige ånd. You will not recognize your family in one year. Da vil du ikke kjenne igjen familien din på et år. They will be reinvented. De vil bli gjenoppfunnet. Okay. So that's here. Så det her. And this is the Father's heart. 200 for den store boka. That's right.
This is 100. Og 100 for den lille. People in this room that I really trust. Folk I dette rommet som jeg virkelig stoler på. That I know already by the Spirit. Som jeg allerede kjenner I ånden. They said you're a father. De sier du en far. Let me tell you. La meg si deg. It's the best thing I do. Det det beste jeg gjør det. Is father. Det å være far. If you're around me, you'll see that. Hvis du rundt meg, vil du se det. I will adopt everybody. Jeg vil bare adoptere alle. My house has always been a place where I adopted everybody. Huset mitt alltid vært sånn, jeg bare adoptert alle. And this is secrets of a father's heart. Og dette hemmeligheter av I en fars hjerte. You must understand we're in a generation that doesn't have fathers. Du må skjønne vi en generasjon nå som ikke har fedre. And I'm here to tell you. Vi her for å fortelle deg at det en ånd. There's a spirit coming on the church. En ånd som kommer over menigheten. That if you embrace fatherhood, som hvis du omfavner farskap. Man, I feel the power of God right now. Og nå føler jeg Guds kraft her. If you embrace the spirit of fatherhood, hvis du omfavner ånden av farskap. You will see this church and this ministry explode. Vill du se denna menigheten och denna tjänsten explodera? Do you know why little girls get pregnant out of wedlock? Vet du varför små jenter blir gravida utanför äktenskapet? No father. De har ingen far. I did not have to worry if my daughters would marry the wrong man. Men jag har inte tänkt att bekymra för att döttrarna mina ska gifta sig med fel man. They were looking for me. För de så på mig. Amen. De så efter mig. If you look at both of their husbands. Och hvis du ser på bägge mina döttrars äktemän. They're actually taller than me. Är de faktiskt högre än mig? They both look like me. Bägge ser ut som mig. Look at the picture. Se på bilden bara du. They're both great men of God. Ja, alla stora Guds män. You can see it. They're both warriors. De bägge krigare. And you say, "Well, you don't know my family." Och så säger du, ja, men du känner inte familjen min. This is the first thing I want to get down tonight. Detta det första som jag vill etablera ikväll. Whatever's happened in your family in the past. Oavsett vad som har skett I familjen din I fortiden. Under the blood of Jesus. Är under Jesu blod. There's no condemnation. Det ingen fördömelse. Your family starts tonight. Din familj startar ikväll. Your new anointed family starts tonight. Din nya salvade familj startar ikväll. Okay, are you ready? Är du klar? I'm going to play my trumpet at the end of the service. Jag ska spela trumpeten min på slutet av mötet. Okay? Reach up and touch your ears. Så bara håll på öra dina. Say father. Say far. Let me hear. Låt mig höra. What the spirit? Vad onden? Would say to me. Säga till mig. Tonight. Ikväll. Let it grow. Låt det växa. And let it bear much fruit. Och bära mycket frukt. And let that fruit remain. Och låt den frukten förbli. That I may know. Så jag det kan veta. Everything God has in store for me. Allt det Gud har I vänt för mig. In Jesus' name. I Jesu namn. Amen. Amen. Nobody else is wearing a tie. Ingen annan som har slips på sig. So I'm not going to wear a tie. Så jag ska inte ha slips på heller. Okay. Apostle said, "Don't take any more clothes off." Apostlen sa, "Nu måste du sluta ta dig mer kläder I vart." I would like to say thank you to David. Jag vill tacka David. What a great interpreter. För en härlig tolk. I love this man. Älskar denna man. Are you ready? I want you to open your Bibles. Är du klar? Öppna Bibeln. To the scripture that you have to get tonight. Till skriften som du må få tag I ikväll. Oh my goodness, here we go. All right. Nope. Okay. Wait a minute. Here we go. Did I just erase my message? Oh yeah, slettet budskapet. That would not be good. Nej, det vill inte vara bra det alltså. That would not be good at all. Inte bra I det hela tatt egentligen. We get. Oh my goodness. It's coming. Thank you so much for your faith. Hallelujah. Let me see my phone. Jag måste checka telefonen min. I'm going to tell you something. Everything's great. Allt så härligt. It's right here. Det ju bara här. Okay. Yeah. Joshua 24:15. Joshua 24:15. Joshua.
Joshua, Joshua is very sick. Han veldig syk. He's very old. Og gammel nå. This is Joshua. Dette Joshua. Old. He's sick. Han syk. He's dying. Han døende faktisk. He just can't make it. Og han klarer seg ikke lenger. He knows that he only han vet at han bare har one last word to get out of his mouth. Et siste ord å dele ut fra Look, sin munn. He's dying. Han døende, vet du. This is it. Nå det ferdig. It's over. Det ferdig. And he, how many of you know? Stay right there. Bare hold deg der. If you know you're dying, hvis du vet du døende, the last thing you're going to say det siste du skal si is da, the most important thing det det you've ever said in your life. Sagt I hele ditt liv. And his children are there. Og barna hans der. The people he influences are there. Folk han påvirker der. And he says, og han sier, I have one last thing to share with you. En siste ting å dele med deg. He says, han sier, as for me, for meg, and my house, og mitt hus, we will serve the Lord. Vi skal tjene Herren. Are you hearing? Hører du etter? The power of Moses, Moses sin kraft, has moved to Joshua. Har gått over til Joshua. Joshua has led them into the promised land. Joshua led dem in I löfteslandet. He could say anything. Han kan si allt. But he chose to have his last word. Men valt att hans sista ord skulle bli. His last thoughts. Hans sista tanke. Are all about family. Handlar om familje bara. Read Joshua 24. Så läs Joshua 24. His last thing he wanted to settle sista han ville si var that my family. Att mitt familje for generations I generationer would serve the Lord skulle tjäna Herren so he says that så han säger det and he dies och så dör han I'm here to tell you tonight och jag här för att se dig ikväll that was good life det var bra det life tack så mycket I just want to say jag vill bara se det it's not an option det är inte ett valg my children are all going to serve the Lord mina barn ska alla tjäna Herren my children's children are going to serve the Lord och mina barn ska alla tjäna Herren my great grandchildren are going to all serve the Lord och mina äldre barn ska tjäna Herren it's a promise I Det en löfte jag har. I want you to say out of your mouth. Jag vill att du ska se genom din mun. To all of my family. Till hela din familj. Say to all my family. Till hela min familj. As for me. För mig. And my house. Och mitt hus. They will all. De vill all. All. Serve the Lord. Tjäna Herren. It's mine. Det mitt. It's mine. Det mitt. Okay. I'm going to give you the first prophetic word I ever got. Nu ska jag dela det första profetiska ordet jag någon gång fick. The first prophetic word I got. Första profetiska ordet jag fick. Turn to Jeremiah 1. Gå till Jeremia 1. 5 and 6. 5 och 6. Jeremiah 1. Jeremia 1. 5 and 6. 5 och 6. Everything's okay. Ja, detta går bra. Okay. Okay. Max. Max. Okay. I want you to get this. Jag vill ska få tag I detta här. Before I was in my mother's womb. Före jag kom in I min mors mage. You knew me. Så kände du mig. And you appointed me. Och du utvalde mig. And you consecrated me. Och du avskilde mig. That I would be a prophet. Skulle vara en profet. To the nation. Till nationerna. I'm God. Jag Gud. This is you. Detta dig. Everybody look at this great man and Olle, say, se på denne herlige mannen. This is me. Si, dette meg. I want you to write this down. Jeg vil at du skal skrive dette ned. Before you were born, før du ble født, God had a talk with you. Hadde en Gud en prat med deg. Everything you would ever do, alt du noensinne kom til å gjøre, everything you would ever go through, og alt du noensinne skulle gå igjennom, the Bible says, before you were in your mother's womb, du var I din mors mage, I knew everything about you. Så kjente jeg alt ved deg. Amen. Look at it this way. Before you were born. Før du ble født, altså. Before Max was born. Før Max ble født. God walked all the way through his life. Så gikk Gud gjennom hele hans liv. To the very end of his life. Helt til slutten av hans liv.
Then he walks back. Så går han tillbaka. Knowing everything he would go through. Då vet han ju allt som han skulle gå igenom. And prepares him before he's born. Och förbereder han för det för han är född. Do you know how they shoot a movie in Hollywood? Vet du hvordan de filmer en film I Hollywood? The movie capital of the world. Det jo verdens filmhovedstad. They shoot the end first. De filmer slutten først. And then they make the movie fit the end. Og så gjør de så filmen passer til slutten. Can I tell you? Kan jeg si til deg? That before you were born. Før du ble født. He already wrote the ending of your life. Så skrev han slutten på ditt liv. I know the plans I have for you. Jeg vet de planer jeg har for deg. Declares the Lord. Erklærer Gud. Plans to prosper you. Planer for framgang. Never to harm you. Ikke for å skade deg aldri. Because you have a certain destined future. For du har en forutbestemt framtid. I'm here to tell you, man of God. Og jeg her for å si til deg, Guds mann. The end of the story is great. Slutten på historien stor. Everything that you've lost, you'll recover. Du har tapt, skal du få tilbake. Everything that you've lost, som du har tapt, skal du få tilbake. Everything that you've lost, du har tapt, is a seed planted in the future. He's already walked through it. Han har allerede gått igjennom det. I'm talking to everyone now. Jeg snakker til alle nå. Everything you've lost, du har tapt. You will regain. Skal du få tilbake. And sevenfold return. Ja, sju ganger. So, he said, before you were born, så I knew you. Før du ble født, kjente jeg deg. And I formed you. Og jeg formet deg. So, in your spiritual DNA. Så I ditt åndelige DNA, arvestoff. In the very fibers of who you are. I fibrene av hvem du He already put in you. La han allerede ned I deg. What you would need. Det du skulle behøve. Before the trial ever comes up. Før prøvelsen noen gang kommer. Before you were born. Før du ble født. He knew what you would go through. Visste han hva du skulle gå igjennom. And he designs you. Og han skaper deg. If you look at that word formed in the Bible. Formet I Bibelen. It talks about. How he forms and even molds your mind. Så står det til med hvordan han former og danner ditt sinn. How many of you have ever gone to a place? Hvor mange av dere har gått gjennom et sted? God told you to go. Så Gud sa at du skulle komme til. And when you got there. Og når du kom dit. You had never been there before. Du aldri vært der før. But you felt like you had been there. Men du følte som om du hadde vært der før. When I walked in this church, når jeg gikk inn denne menigheten, I felt like I had been here before. Følte jeg at jeg hadde vært her før. Because I had. Fordi det har jeg. God knew. Gud visste. Before I was born. Før jeg ble født. And before you were born. Før du ble født. That two Vikings would meet in this church. To vikinger skulle møtes I denne menigheten. And you would have something I need. Skulle ha noe som jeg trenger. I would have something you need. Som du trenger. You would have something my family needs. Som min familie trenger. Min familie har noe som din familie trenger. It was planned before we were born. Før vi ble født. So, when you see your kids going through something, når du ser dine barn gå gjennom ting, quit panicking. Så ikke få panikk. Quit worrying. Slutt å bekymre deg. I've already been through this in the spirit. For jeg du kan tenke jeg har allerede vært igjennom dette I ånden. You've already put the word in my mind. Du har allerede lagt ordene ned I mitt sinn. I just have to get in the Holy Spirit. Jeg må bare komme inn I den hellige ånd. And let you activate in me. Og la deg aktivere I meg. What I need to say. Det jeg trenger å si. What I need to do. Og gjøre. That you created in me. Som du skapte I meg. Before I was born. Før jeg ble født. We are people of destiny. Vi folk med en plan. God knew about this TV station. Gud visste om denne TV-stasjonen. Before you were born. Før du ble født.
He knew about everything you would go through. Han visste om allt du skulle gå igenom. Before you were born. Før du blev født. He knew. Han visste. And he designed you. Och han skapte dig. The reason that you will move with such restoration. Switch. I'm talking to you. Yeah. Det grunnen til at du vil bevege deg I rask gjenopprettelse. You will move at restoration with ministers and people so much. Du vil bevege deg I gjenopprettelse med predikanter så mye. Is because before you were born. Det fordi du ble før du ble født. He already knew everything you would go through. Så visste han alt du ville gå igjennom. And he's designed. Och han har skapat dig. He's designed you. Han har skapat dig. Already. Allerede. And I activate. Och jag aktiverar. Reach your hands out. And I activate. Och jag aktiverar. Everything. All. That he put in you. Som han la ned I dig. Before you were born. Du blev född. I activate. Jag aktiverar. I activate. Jag aktiverar. And it's not something that happened without design. Och det är inte något som skedde utan att det blev skapat. God knew your steps. Visste dina steg. Your steps are ordered. Är förordnat. The Lord. Av Herren. Stand up, the two of you. In the name of Jesus. Stopp I Jesu namn. He knew it all. Han visste allt. Before you were born. Før dere ble født. This family is destined. Denne familien har Guds plan over seg. Destined for Guds greatness. Plan at dere skal gå inn I storhet. What God is doing. Se hva Gud gjør. I activate. Jeg aktiverer. Jeg aktiverer. Activate. Jeg aktiverer. Everything. Alt. Everything. Alt. Before you were born. Før dere ble født. You were destined. Så hadde Gud en klar plan. Before Før you were born. Du ble født. You were destined. Så hadde Gud en klar plan. I felt you in the spirit. Jeg følte dere I ånden. The second I met you. Med en gang jeg møtte dere. I didn't know you. Jeg kjente ikke dere. But I had met you. Men jeg hadde møtt dere. Before I was born. Før jeg ble født. Stand up. Stå opp. I activate in you. Oh my God, the gifts of God. Guds gave. The power of God. Guds kraft. I act. Yeah. Oh. Whoa. I activate in Jesus' name. Jag aktiverar I Jesu namn. I activate. I activate. Jag aktiverar. I activate. Jag aktiverar. Before you were in your mother's womb. Före du var I deras mors liv. I activate. You were formed. Det var formet. Det blev formet. You were formed. Det blev formet. You were formed. Det blev formet. Det blev formet. I activate. Kom igen. In the name of Jesus. Nah. Before you were in your mother's womb. Var I din mors mage. God has a plan. Gud har en plan. His plan. Hans plan. He has a plan. Han har en plan. And he's already worked the end out. Och han har allerede färdig med slutet. Works for you. Allt vill fungera för dig. As for me, som mig and my house, och mitt hus, we will serve the Herren. It goes for generations. Det går I generationer. I am thinking. Jag tänker. Anybody that's not thinking at least three generations. Alla som inte tänker I vart fall tre generationer fram. Not thinking like God. Så tänker du inte som Gud tänker. Abraham, Isaac, Jacob. Isak och Jakob. Amen. Right now. Akkurat nå. I have planned for my children. Jag planerar för mina barn. I gave my son my church. Jag gav övergav min son. I gave him that. All of my books, all of my tapes, all of my TV goes to my oldest daughter. Går till min äldsta dotter. All of my missions, all of my missions goes to my baby daughter. Går till and now what I'm trying to figure out is what I've got for my grandkids. Och nu prövar jag finna vad det jag har för mina barnbarn. Because God's about för Gud family. Amen. Allt om familjen. Family. Familj. God loves your family. Gud älskar din familj.
My wife always says, kona mi sier alltid, when you have the power to bind and loose, når du har makt til å binde og løse, these two beautiful girls right here, disse to flotte jentene her, you and your wife, du og kona di, have bound them to their destiny. Dere har bundet dem fast til Guds plan for deg. And that's why you have no hope. Det er derfor du ikke har noe håp. Except but follow God. Unntatt å følge Gud. You have no hope. Det er ikke noe håp. But to walk in your destiny. Alt enn å gå inn I Guds plan. There is no option. Det er ikke noe valg engang. I've seen it in your mother's eyes. Jeg ser det I mora dine øyne. Jeg har sett det I deres fars øyne. I want you to lift your hands and say. Du skal løfte deres hender og si. I bind my children to their destiny. Jeg binder mine barn til Guds plan for dem. Deborah. To her destiny. I bind. Call your children's names out. Call ut dine barns navn. Call your children's names out. Call them out. Kall dem ut. I bind them to their destiny. Jeg binder dem til Guds plan for deg. If you have somebody in your family that's not saved, har du noen I familien som ikke frelst, bind them to their destiny. Bind dem til Guds plan for deg. Bind them to the purpose for which Amen. They were created. Bind dem til det formålet som var grunnen til at de ble skapt. Come on, celebrate. Feire nå. Thank God. Takk Gud. Thank God. Takk Gud. My family belongs. Min familie tilhører. God is so powerful. Gud så kraftfull. When he chooses David. Når han velger David. Come here, son. Kom her, son. Trumpet player. When he chooses David, når han velger David, he says, sier han, David, David, I choose to put you on the throne. Jeg velger å sette deg på tronen. You're on the throne. Du på tronen. This is how much God believes in family. Dette så mye Gud tror på familie. Somebody from your family, noen gjennom din familie, for generations, I generasjoner, will always sit on the throne. Vil alltid sitte på tronen. Do you know why the Jewish people are the richest people in the world? Vet du hvorfor jødene verdens rikeste folk? Do you know why? Vet du hvorfor det? This is why. Dette hvorfor. Family business. Familieforretninger. The dad makes a business. Pappan starter en forretning. The kids know the business. They grow up in the business. Barna kjenner til dette. De vokser opp I forretningen. Amen. Jewish people are not unemployed. Jødiske folk ikke arbeidsledige. They're born in the family business. Nei, de blir født inn I familievirksomheten. Now here's the revelation. Og her åpenbaringen. What was Jesus' first words on earth? Hva var Jesu første ord på jorda? He's 12. Han 12 år. And he said. Og han sier. Did you not know? Vet dere ikke? I had to be og det måtte være about my father's I min fars business. Hus eller driver med min fars virksomhet. Amen. Here's what rabbis taught in Jesus' time. Dette det rabbiene underviste på Jesu tid. Any man that does not teach his son a trade, en hver mann som ikke lærer sin sønn et yrke, is teaching him to become a thief. Lærer han å bli en tjuv. That's why. Det derfor. I preached my first sermon. Jeg forkynte min første preken. In front of a room three times this size. I en forsamling tre ganger så mye folk som her. Packed with people. Sorry. Packed ja, with people. Ja, jeg var fullt med folk. At 10 years old. Når jeg var 10 år gammel. Amen. Amen. I was working in my father's business. Jeg jobbet I min fars virksomhet. Amen. Amen. I decided I didn't want to do it. Og jeg bare bestemte meg, jeg vil ikke gjøre det. I went to university. Dro på universitetet. I got a degree from an engineering school. Og fikk en grad av ingeniør. One of the top in the world. Og endte opp I verden. I was successful in corporate America. Var framgangsrik I bedriftsamerika. But you never get away from your destiny. Men du skjønner, du slipper aldri unna Guds plan med ditt liv. Amen. Because we had a talk fordi vi hadde en prat. Before I was born. Før jeg ble født. I was created to do this. Jeg ble skapt til å gjøre dette. People ask me. Folk spør meg. Do you get nervous? Blir du nervøs? Before you speak. Før du preker. In front of large, huge crowds. Innenfor svære folkemengder. And I say, live a lot. I say, jeg sier, I was born to do jeg this. Født til å gjøre dette. Amen.
Amen. What are you born to do? Hva du født til å gjøre da? You know why you need to know? Vet du hvorfor du trenger å vite det? Because you don't marry a person. For du gifter deg ikke med en person. You marry a destiny. Du gifter deg med den planen som ligger over det menneskets liv. If your destinies don't match, og hvis ikke planene passer med deres liv, hvis planene ikke ja, ja. Bam, bam. If your destinies don't match, hvis planene ikke passer sammen, like we talked about today, som vi snakket om I dag, love's not enough to keep you together, så ikke kjærlighet nok til å holde dere sammen. Your destinies will rip you apart. Nei, planene vil rive dere ifra hverandre. As upset as I get at this woman, og jeg kan bli så ergerlig på denne dama altså. We always end back up together. Men vi ender alltid opp sammen da. Our destinies match. Fordi planene passer sammen. If you want to know where your miracle is, hvis du vil vite hvor miraklet ditt sit down and find out how your destiny matches with your destiny. Sitt ned og finn ut hvordan planen over ditt liv passer sammen med planen over en annens liv. What did you say to me? You and Jan have been working together for how long in ministry? Hva sa du at du og Jan har jobbet sammen siden 1992? 1992. Did you ever have a chance to walk different directions? Har du hatt muligheter til å splitte veier? Yes. He's such a loving man. Han en så kjærlighetsfull mann, vet du. He never says anything strong. Han sier ikke noe sterkt rett ut da. He never challenges. He never challenges you. Han utfordrer aldri deg. He never says. Han sier aldri. Find God. Finn Gud. He never does that. Han aldri gjør ikke sånt. He just is so gentle. Bare så mild. So loving. Så kjærlighetsfull. That's not true. Det ikke sant. He's a general in the kingdom of God. Han general I Guds rike. We wouldn't have this television ministry that's touching the world. Hadde ikke vært her som rører verden. What happened? Det som skjedde var is two destinies match. Det to planer som møttes. Two destinies match. To planer som møttes. Two destinies match. To planer som møttes. That's why. Derfor. Jesus is sitting. Thank you. So, thank you, David. Takk skal du ha, David. Jesus is sitting. Jesus sitter inside. På innsida. And the disciples come and say. Og disiplene kommer og sier. Jesus. Jesus. Your mother and brothers are outside. Din mor og dine brødre utenfor. Is the scripture true? Stemmer dette med ordet? And Jesus says. Og Jesus sier. Who is my mother and brothers? Og mine brødre. Now let me tell you right now. La meg si deg med en gang. I love Jesus. Jeg elsker Jesus oss. But I would never say that to my mother. Jeg vil aldri snakke sånn til mora mi. Because my mother would slap the living daylights out of my face. For mora mi ville banka meg helseløs. I am your mother. Jeg mora mi. I had you. Jeg har født deg. How many have a mother like that? Raise mange your hand. Sånn mor, you would sånn not say that to your mother. Du vil ikke å si dette mora di, altså. Jesus said. Jesus sa. Listen. Hør. You are my mother and brothers. Du min mor og mine brødre, sa. It doesn't matter. Det spiller ingen rolle. What kind of family you came from. Hvilken type familie du kommer ut ifra.
Because you're in the ultimate family now. For du nå I den fullkomne familien nå. Amen. Now let me tell you that I know that I am a trial for some of you. La meg bare fortelle at jeg kan være en prøvelse for noen av dere. When I see people, for når jeg ser folk, it doesn't matter what your culture is. Da spiller ingen rolle hvilken kultur du har. I'm gonna come and I'm gonna hug you. Jeg bare kommer og jeg skal klemme deg. Ja. Some of y'all still do not know how to handle me. Og noen av dere vet enda ikke hvordan det skal handles med han. I came in the first night. Jeg kom inn første kvelden her. And we did a little bit of telling people on Wednesday night. Og vi hadde litt TV-program på onsdag. I just come from the airport about these meetings. Kom rett nettopp fra flyplassen for å være med på disse møtene. And I went to every telephone counselor. Og jeg gikk til enhver som satt på telefonen på callcenteret. And I said, God bless you. I love you. Jeg elsker deg. It's true. Jeg stemmer det. And the people on the phone were going, telefonen sa, what are you doing? Hva du driver med? What are you? Hva det du driver med? But see, I already adopted you. Men jeg allerede adoptert dere. Now you might not hug me back. Det ikke sikkert jeg får klem tilbake av deg. But I'm still gonna hug you. Men jeg kommer til å klemme deg uansett. You might not kiss me back. Det ikke sikkert du kysser meg tilbake heller. But I'm still gonna kiss you. Men jeg skal fortsette å kysse deg. The Bible says greet one another. For Bibelen sier hils hverandre. With a holy kiss. Med hellig kyss. I'm sorry. Så jeg beklager. I'm coming. Jeg på vei. You can run if you want to. Du kan løpe hvis du vil. But I'm an international track star. Men jeg en sånn internasjonal orienteringsløper. And jeg I will hug finne you. Deg og klemme deg. Amen. So we see the importance of family. Så vi ser viktigheten av familie. Now let's look at Jesus. La oss se på Jesus her. We know that his mother and father, vi vet at hans mor og far, or if you want to call Joseph his stepfather, hvis du vil kalle Josef hans stefar, but his mother and father, men mor og faren hans, so discipled him. Disiplegjorde han til den grad. So trained him. Og trente han så godt. That by the time he was 12, at når han var 12, he knew the scriptures. Da kjente han skriftene. Amen. That's why in Jewish culture, det derfor I jødisk kultur, when you're a male child, når du guttebarn, at 12, og når du 12, you have a bar mitzvah. Da har du en bar mitzvah. You have become a man. Da du går inn I manndommen. And you're supposed to be able to know the Torah. Og da skal du kjenne Torah. And scriptures. Og skriftene. A young lady has a bat mitzvah. Og en kvinne har en bat mitzvah. How are our children doing at 12? Hvordan har barna våre det når de 12? So we see. Så vi ser det. We know that from 12 fra 12 to 30 til 30. Listen, hør. His dad taught him a trade. Så underviste faren han I et yrke. He was a carpenter. Han var en snekker. Every day, hver dag, he built things. Bygde han ting. Amen. Do your children know how to build? Vet dine barn hvordan de skal bygge? Jesus could have been any occupation. Jesus kunne ha hatt hvilket som helst yrke han. But his heavenly father said, men han himmelske far sa, be a carpenter. Du skal bli en snekker. Everybody talks about being a warrior. Alle snakker om å være en kriger. At the end of a warrior's life, og på slutten av en krigers liv, he's had victories. Har han hatt seire. He's had losses. Og han har blitt beseiret. He has a lot of scars. Mye arr. But he's built little. Men han har ikke bygd så mye. What this ministry is about. Det denne tjenesten har med å gjøre. What this family is about. Og denne familien handler om. What your family has to be about. Din familie må handle om. Is we are building something. At vi bygger noe. Yes. And so. Og så. When he turns 30. Når han blir 30. First the natural. Først I det naturlige. Then the spiritual. Så I det åndelige. He
builds the kingdom of God. Da begynner han å bygge Guds rike. Max said to me, Max sa til meg, when I grew up, når jeg vokste opp, I went to school, gikk jeg på skole, I learned to be a sculptor. Og lærte å bli en skulptør. Then, så, when God touched me, når Gud rørte ved meg, and he transformed me, så forvandlet han meg, God said, now, så sa han, nå, you'll be a sculptor of people's hearts. Vær en skulptør for menneskers hjerter. You grew up, du vokste opp, as a farmer, som en bonde. And now, og nå, you're farming in the kingdom of God. Så du en bonde I Guds rike. You are planting, du planter, for a great harvest, for en stor høst, on a great field, på en stor mark. Whatever you're doing, uansett hva du gjør, there's a training for a spiritual manifestation. Så det en träning för en andlig manifestation. So we realize that he begins to move. Och han börjar att beväga sig. In great authority, stor auktoritet, and power, och kraft. What's Jesus' last act of business? Vad är det sista Jesus gör? He's hanging on the cross. Hänger på korset. What's his last act? Vad är hans sista handling? John, take care of my mother. Johannes, ta hånd om min mor. His last thought, hans siste tanke, was his family. Var familien sin. When my ministry started, når min tjeneste startet, I had watched so many older ministries, hadde jeg sett så mange eldre tjenester, sacrifice their family, som hadde offret sin familie, on the altar of ministry, på tjenestens alter. I believe, men jeg tror, God first, Gud først, family second, familie nummer to, ministry third, tjeneste nummer tre. Then your ministry, så blir din tjeneste, is built of strong family, bygd på en sterk familie. So they would say to me, så da ville de si til meg, you have an opportunity to preach at this big conference. Nå har du sjanse til å preke på den store konferansen. And my daughter would have a dance recital. Og datteren min skulle ha en danseøvelse. I went to the dance recital. Jeg gikk til danseøvelsen. Without apology. Uten å unnskylde meg for det. Amen. There's a place overseas that would help you to be famous. Det et sted her over Atlanterhavet eller, som vil hjelpe doors. Deg til å bli kjent, og du åpner mange dører for deg. And my son was doing something in ministry. Men sønnen min holdt på å gjøre noe I tjenesten. I said no to the overseas invitation. Jeg sa nei til den oversjøiske avtalen. And I went to celebrate my son. Og det gikk for å feire sønnen min I stedet. Now my children all love the Lord. Nå alle mine barn elsker Herren. They're all in ministry. Alle I tjeneste. They're all reaching more people than I'll ever reach. Alle når nå flere mennesker enn jeg noen gang vil nå. Amen. And their children. Og deres barn. Because fordi I jeg celebrate family. Feirer familie. Amen. Family familie is everything. Det alt. And so, also, it doesn't mean det betyr ikke that family is easy. At familielivet lett. People say, folk sier, Apostle, you're so musical. Apostle, du så musikalsk. This morning, there was just the keyboardist. Formiddag så var det bare en som satt og spilte på keyboard. And John on the guitar. Og Jan Egil på gitar. And there was no bass player. Det var ikke noe bassgitarist. And so I looked and I said, "Can I come play?" Så jeg kan jeg and komme I get og spille. Up and play. Og så gikk jeg opp og spilte. I get my horn. Jeg tok fram hornet mitt. It doesn't matter what song. Spiller ingen rolle hvilken sang. I can play on any song. Jeg kan spille en vers sang. I can read music. Jeg kan lese musikk. I can hear music. Og høre musikk. Well, Dwayne, you come from a musical family. Dwayne, du kom fra en musikalsk familie. No. Let me understand family. La oss forstå familie. My mother said to me, min mor sa til meg, when I turned 5, når jeg ble 5 år, which is what's happened for generations, som det som har skjedd I generasjoner, when you're 5, you start taking music. Når du 5, så begynner du å lære musikk.
You choose an instrument. Du velger et instrument. It's not an option. Det ikke noe valg. You're going to play an instrument. Du skal spille et instrument. And so, og så, I came home. Kom jeg hjem. There was the piano teacher. Så var pianolæreren der. And she said, og hun sa, you will practice 30 minutes every day. Du skal øve 30 minutter hver dag. And so I said, så jeg sa, what if I don't practice? Hvis jeg ikke øver da? 30 minutes every day. En halvtime hver dag. And so she took her belt off. Så tok hun av seg beltet. And she set it on top of the piano. Og så satte hun det på toppen av pianoet. And I said, what is that? Så hva det for noe å drive med? She said, motivation. Så sa hun, motivasjon. Amen! Children don't know what they like. Barn vet ikke hva de liker egentlig. They like what they know. De liker det de kjenner til. If you left them alone, hvis du etterlater dem for deg selv, they would just eat candy. Vil de bare spise godteri hele dagen? They would never brush their teeth. Vil aldri pusse tennene sine. They would never go to bed. Aldri legge seg heller. They would be sickly. Og de ville være sykelige. They would never study. Vil aldri studere. But in the family, men I familien, raise up a child in the way they should go. Så skal du trene opp et barn I den veien du vil det skal gå. And when they're old, og når de gamle, they will not depart så vil de ikke vike av fra den veien. Well, I'm sure jeg sikker på det. That you had your wild season. At du har hatt dine ville perioder I livet du også. When I was 18 years old, når jeg var 18, I was in university. Gikk jeg på universitetet. And they invited me. Og de inviterte meg. To speak at this national youth conference. Til å tale på den nasjonale ungdomskonferansen. I was the fourth speaker. Jeg var taler nummer fire. The first person got up was a young man. Første personen stod opp var en ung mann. That said I did drugs. Som sa jeg har gått på narkotika. I sold drugs. Jeg har solgt narkotika. I almost overdosed and died of drugs. Tok nesten en overdose og døde av narkotika. And then I found Jesus. Og så fant jeg Jesus. And everybody just clapped. Alle bare klappa og klappa. And the next girl Neste got up. Jenta stod opp. And she said. Og hun sa. I lost my way. Jeg mistet veien. I became a prostitute. Jeg ble en prostituert på gata. I sold my body. Solgte kroppen min. For anything. For hva som helst. I lost my identity. Jeg mistet min identitet. Then Jesus gloriously saved me. Men Jesus frelste meg så herlig. Everybody applauded. Alle klappet. The next guy that got up. Neste fyr som stod opp. Said I became an atheist. Så jeg ble en ateist. I hated God. Hatet Gud. I would stand on the street and preach. Stå på gaten og preke. There is no God. Det finnes ingen Gud. And intimidate anybody who believes. Og skremme enhver troende. And then I had an encounter with Jesus. Så møtte jeg Jesus. And he changed my life. Han forvandlet mitt liv. And now I preach the gospel. Og nå preker jeg evangeliet. And then it was my turn. Så det min tur da. And I got up. Jeg sto opp. And there was thousands of young people looking at me. Tusenvis av unge mennesker der. And I said, what am I going to say? Jeg sa, hva skal jeg si? I said, I've never done drugs. Jeg har aldri gått på narkotika. I've never hung out with people that did drugs. Og aldri vært sammen med folk som drev med det heller. I've never sold drugs. Aldri solgt narkotika. I don't remember getting saved. Husker ikke når jeg ble frelst. I was just always in church. Jeg har bare alltid gått I menigheten. The only thing I knew eneste jeg visste was the right way. Var den rette veien. I said jeg sa I've never sold my body on the streets. Aldri solgt kroppen min på gatene. Nobody ever offered me any money for my body. Ingen tilbød meg noe penger for kroppen min heller. I never had that I said, here's my testimony. Her mitt vitnesbyrd, sa jeg.
I grew up in a family. Jag växte upp i en familj. That so loved me. Som älskade mig så högt. And so showed me the truth. Och visste mig sanningen i ett på en sån måte. That I knew. Att jag visste. That God's way. Och Guds väg. Was so superior. Var så oövertruffen. To anything that the enemy had to offer. Allt som det fienden kunde tillbe. It was not even a temptation. Det var ingen fristelse en gång. I got no story. Jag har ingen historia. Except Jesus. Att Jesus loved me. Älskar mig. And the people och folk went crazy. Blev galna och ville. Let me tell you. Låt mig se det. The greatest story. Den största is historien not going out and messing up. Att gå ut i världen och röra till den största historien. Is being a part of a family. Att vara del av en familj. That so loves you. Som älskar dig så högt. So celebrates you. Som firar dig så mycket. That we raise a generation. Att vi reiser upp en generation. That knows how to heal the som sick. Som vet hur de ska bereda sjuka. When their children. När de är barn. Knows how to cast out devils. Hur de ska kasta ut djävlar. When they're 10 years old. När de är 10 år gamla. That knows how to move in the som vet spirit. Hur de ska bevega sig om det. No condemnation. Ikke noe fordømmelse. It's just today. Det er bare at i dag. It starts new. Så begynner det på nytt. Amen. My children are not up for option. Mine barn, jeg har ikke noe. You said, well, you never had temptation. Så sier du, ja, men har ikke du aldri hatt fristelse da? Look at me. Se på meg. I was a Division I college athlete. Jeg har vært altså i college idrett. I was on første division. National television every week playing my instrument. Og på nasjonal TV hver uke spilte mitt instrument. It wasn't that I didn't have chances to sin. Var ikke at jeg ikke hadde muligheter til å synde. It just wasn't a good option. Det var bare ikke noe bra valg for meg. It just didn't pay. Det bare ga ikke noe betaling tilbake det. It just doesn't work. Det lønte seg ikke, det funket ikke. They would come to me in college. De kom til meg på college. And they would say, let's go drinking. Og sa de, la oss gå og drikke her. Let's drink till we can't see. La oss drikke til vi ikke kan se. And I'd say, let's talk about that. Og så sa jeg, la oss snakke litt om det du. Okay. Okay. We're going to drink something. Vi drikker noe. That really doesn't taste that good. Som ikke smaker så godt. Till you drink enough of it. Till du drikker nok av det. That you develop a taste for it. At du utvikler en smak for det. You lose all your money. Mister alle pengene dine. And you drink so much. Og så drikker du så mye. That if you did have a good time, hvis du hadde en artig tid, you really wouldn't remember what you did. Da husker du ikke hva du gjorde. Then you end up och så ender du in a bathroom somewhere på ett bad ett sted throwing up kastar upp everything you just drank allt du nettopp har druckit. You wake up the next morning vaknar upp nästa morgon. Your head is pounding och hur dunkar. You have a hangover och du har som bakrus. I said och jag sa if that's having a good time. Hvis det er det, du vil si å ha det gøy. No, thank you. Nei, takk. Amen! No, thank you. Man. Nei, takk. I got it. The world doesn't tell you the truth. Du skjønner, verden forteller deg ikke sannheten. They don't have the fun things. De har ikke de artige tingene. God has the fun things. Gud har de artige tingene. Real friends are not in the world. Virkelige venner finner du ikke ute i verden. The Bible says you serve one of two masters. Bibelen sier at du tjener en av to herrer. When you have real family. Når du har virkelig familie. You have a protective environment. Da har du ett beskyttet miljö. That whenever you go through something. Som oavsett vad du går igenom. You have a place of restoration. Så har du ett sted av gjenopprettelse. I was in my home. Jag var hemma. Setting up our singles ministry at the church. Och gjorde i stand för tjänsten för de ugifta. I menigheten vår. We had 30 or 40 leaders in the house. 30-40 ledare var i menigheten. And we were structuring. Och vi satte upp strukturen. A family.
for people who didn't have families serving God. En familie som ikke hadde familier som tjente Gud. My daughter was in the front yard. Dottera mi, hun var I hagen foran huset. And we had a trampoline. Og vi hadde en trampoline der. And a girl started to jump with my daughter. Og en jente begynte å hoppe sammen med dattera mi. That was my size. Som var min størrelse. My daughter was 10. Dattera mi var 10. And when she came up in the air og når and hun came kom down, opp I lufta og kom ned igjen, on my daughter's foot, på foten til dattera mi, it crushed it. Så knuste det foten. For the next 7 years, neste 7 år, we prayed, ba vi, we fasted, fasta. But every year she would have major surgery. Hvert år måtte hun gå inn og ha en stor operasjon. This leg wouldn't grow og, beinet ville ikke vokse because the growth plate was crushed. Vokseplata var knust. So they had to saw her leg så måtte sage av and both bones. Begge beina. She went to high school 1 year in a wheelchair. Og gikk på gymnaset ett år I rullestol. She went to high school 1 year on a, with a with 17 steel rods in her bones. Med 17 stålstenger I beinet på gymnaset. My daughters are very beautiful. Og døtrene mine, de veldig vakre. But she was like a cripple through high school. Men hun var som en krøpling gjennom gymnaset. And the last surgery she went through. Og den siste operasjonen hun gjennomgikk. The doctor said this one's not going to be that painful. Så sa han, dette operasjonen kommer ikke til å være så vond. We're just going to have to take out the screws. Skal bare ta ut skruene nå. And the pins. Og så stengene. But when they got in there, men når de kom inn der, the bone had grown over the screws. Så hadde beina vokst over skruene. And they had to saw her bone. Og da måtte sage I beina. To get those screws for out. Å få skruene løs. And when she came out of surgery, når hun kom ut av operasjonen, and the pain medication og det smertestillende wore off. Sluttet å virke. She started screaming begynte å skrike in horrific pain. I grusom smerte. And she said, Daddy, og så sa pappa, you promised. Du lovte meg jo. This wouldn't hurt. Dette skulle ikke gjøre vondt. Like the other surgeries. Som de andre operasjonene. And on morphine, she was in intense pain. Under morfin hadde hun intense smerter. And she said to me, så sa til meg, why does God hate me? Hvorfor hater Gud meg? What have I done? Hva har jeg gjort? To deserve this. For å fortjene det her. She said, I'll ask them to forgive me. Jeg skal be dem om å tilgi meg. She said, Daddy, please. Pappa, vær så snill. Tell them to cut it off. Si til dem at de skal kutte I av. Can't take this anymore. Jeg orker ikke mer. This is when family comes to play. Det nå familien kommer inn I bildet. I took my little girl in my arms. Tok lille jenta mi I armene mine. Like I didn't know what to say. Hvis ikke hva jeg skulle si, hva sier du da? I said, I love you. Jeg sa, jeg elsker deg. And I promise you. Jeg lover deg. I will stand with you. Jeg skal stå med deg. Every day. Hver dag. Till we win. Til vi vinner. And we cried. Og vi gråt. And we prayed. Og vi ba. And we loved. Og vi elsket. Today. I dag. She can run. Kan hun løpe. Today, I dag, she's been on the mission fields around the world. Har hun vært på misjonsmarken rundt she's I verden. Climbed mountains. Hun har klatret opp I fjell. To share the gospel. Delt evangeliet. But family. Men familie. Family is what holds us together. Familie det som holder oss sammen. Families is what's there for us. Familie de som der for oss. When all hell is breaking loose. Når helvete bryter løs. I got my family. Så har jeg min familie. And you say, that's not my family. Så sier de, ja, men det ikke min familie. It changes tonight. Men det forandrer seg I kveld. Because you change. Fordi du forandrer det. And generations after you. Og generasjoner etter deg. Will celebrate because of your decision tonight. Feire på grunn av din beslutning I kveld. All through the word of God. Gjennom hele Guds ord. You see with Elijah. Så ser du med Elia. Come here, Paul. Kom her, Paul. Elijah. Elia. He says to Elisha. Sier til Elisa. You're a son to me. Du en sønn til meg. If you'll just follow me. Du bare vil følge meg.
When I leave, når jeg forlater, I'll give you my mantle. Skal jeg gi deg min kappe. Ask anything you could want. Be om hva du vil. He said, I want a double portion. Jeg vil ha en dobbel del av det du har, sa. And sure enough, og ganske sikkert, that mantle was passed. Den kappen gikk videre. I don't have time tonight. Har ikke tid I kveld. But to me, one of the saddest stories in the Bible. Men for meg en av de tristeste historiene I Bibelen. Is Elisha had no one to give the mantle to. Elisha hadde ingen å gi kappa til videre igjen. It was supposed to be Gehazi. Det skulle være Gehazi. But when Elisha dies. Men når Elisha dør. Remember? Husker du det? There was a war going on. Det var en krig som pågikk. And when they threw a soldier down in his grave. Når de kastet en soldat ned I hans grav. His mantle had gone with him. Hadde hans kappe gått med han. In the grave. Ned I graven. The dead man touched that mantle. Den døde mannen rørte ved kappa. And immediately sprang to life. Og umiddelbart fikk livet tilbake. What I have for you tonight. Det jeg har for deg I kveld. What we have for you tonight. Det vi har til deg I kveld. Is a mantle of family. Det en familiekappe. I will not take this mantle to the ground. Jeg tar ikke denne kappa med meg ned. I came to Norway. Jeg kom til Norge. To give you a mantle. For å gi deg en kappe. I came to Norway. Jeg kom til Norge. Musicians come with me. Musikere kom opp. I came to Norway. Jeg kom til Norge for å gi deg min kappe. You know there's a great mantle on your family. Du vet det ligger en stor kappe på din familie. Life, come here. Life, come. I want your family. Familien, all your family. Life, Inge, kom. Your family. Din familie, kom. To come here with you. All the family. Elizabeth. Alle familie. Elisabeth, kom. I'm here to tell you. Jeg for å si til deg. I want to pray over every family here tonight. Jeg skal be over enhver familie her I kveld. But I saw, get close. Men jeg skal stille dere tett sammen. Come here, mommy. Mamma. Family. Familie. I can. These is two families. Det to familier her. That are about to be joined together as one family. Skal bli født sammen til en familie. But as I was praying today. Og når jeg ba I dag. I couldn't wait for this service tonight. Kunne jeg ikke vente på dette møtet I kveld. Because fordi on this network. På denne kanalen. In this church. I denne menigheten. Is going to be one of the strongest ministries of family. Tjenester av familie. A family. Familie. You've heard this man. Du har hørt denne mannen. But God, you don't understand. Men Gud, du skjønner ikke. But he's the God of a second chance. Men han en Gud av en andre sjanse. God never gives up. Gud gir aldri opp. Stand here. Stå her. If Joshua or Deborah were here. Joshua og Deborah dere her? Somebody go get Joshua og Deborah. Come stand right here. Stå her. Wife. Family. Familie.